bildet av Sander Sørsveen Trellvik er tatt like etter de norske frivillige skulle hjelpe skadde sivile. Men de ble møtt med nok en runde med russiske bomber. Når artilleriet traff, så ble vi alle skadet og flere døde, og vi satt klart å komme oss ut derifra og fikk sjekke hverandre og stabilisere de som kunne stabiliseres og evakuerte ut til nærmest stabiliseringspunkt. Hvor mange var det som lå døde rundt her da? Jeg hadde ikke oversikt. Nei, det var flere sivile, og det var mange, eller vi var 5-6 frivillige. En av de drepte var den frivillige hjelpearbeideren Pete Reed fra USA. Her avbildet ved felten i Mosul, Irak. Simon Jonsen har utført mange oppdrag i Bakhmut den siste tiden. Her frakter han og kollegene i Frontline Medics en skadd pasient fra fronten og til sykehus. Oppdragene de frivillige utfører i Ukraina er alt fra å dele ut nødhjelp til helsesjekk av sivile. Men hele tiden med fare for å miste sitt eget liv. Nei, altså situasjonen i Bakhmut, den er forferdelig. Det er blodbad, og det er ren terrorisme, og det er om å gjøre å legge mest mulig og ta mest mulig liv. Og det er grusomme tilstander der inne. Sander Sørsveen Trellvik ble hardest skadd av de to nordmennene. Nå ser begge frem til å komme hjem til Norge. Han skal på et spesialsykehus lenger vest i landet før vi blir evakuert ut til Norge sammen.